Nei, se her, Skumberg! Velkommen til det danske bæreri! God dag, mine damer. Jeg har jo sunget ihop lite penger så jeg kan handle. Verden Skumberg har sang så deilig! Ja, det er deilig å synge. Ja, er det ikke? Isse her? Ja? Hva synes du om å synge? Er det ikke deilig? Nei, deilig. Ja. Ja, ja, ja. I dag har jeg følgende ærende. Det er så at jeg ämnar hälsa på Gösta og Hjördis i husvagnen, og derfor behøver jeg ekstra mange vinerbrød, nemligen 20 stykken. 20 stykken. 20, ja, et øyeblikk. Gösta? Ja? Kan du ta 20 stykker vinerbrød til Skumberg? Ja, selvfølgelig. Ja, men det skal være de ekte danske med sjokolade i midten. Ja, selvfølgelig er det sjokolade i midten. 20 stykker, vel må komme. Mange takk for fjernsyn, mine damer. Ja, det er vi.